Erik Botheim, får du et mål I dag, men ikke nok til å vinne kampen. Hvordan oppsummerer du den kampen som du har spilt nå? Ja, det litt irriterende. Jeg synes vi skal vinne den kampen her. Nei, det litt bitter følelse. Du, det har vært litt sånn flere kamper på rad nå hvor du som spiss kanskje ikke får så veldig mange sjanser. At, føler ofte at man stopper litt opp på siste tredelen. Kjetil Knutsen også inne på det. Det frustrerende så, å springe rundt på topp og oppleve at man ikke får de store sjansene som man kanskje ønsker. Jeg pleier å sette egentlig alle sjansene jeg får utenom den I Warszawa der. Så hvis jeg kan bli matet mer så tror jeg jeg kan score enda flere mål også. Så... Men det en kollektiv greie, så det noe vi må se på. Så jeg vil gjerne komme til flere sjanser, og da pleier jeg å score. Men hva tror du skal til da, for at man får mat av deg mer I boksen? Nei, det jo kommet til gode innleggssituasjoner, så jo, den scoringen der har vi sett mange ganger på Aspmyra og I Bergen blant annet, og alt sånt, så det en klassisk Botheim-scoring. Så det litt sånne ting, og ja... Det de små detaljene å få treffe på de der små stikkerne og kombinasjonene og alt sånt, så det små detaljer som vi må se på, så det ikke mye som skal til for at vi kommer til flere sjanser. Du føler at Glimt på vei til å virkelig få på plass et storspill da? Ja, vi har hatt litt sykdom og litt skader og sånn, skal ikke bruke seg som unnskyldning, men det blir kanskje litt sånn usikkerhet på rundt, så ja... Det rokerer litt med hodet ditt, da. Så vi skal bare samle gruppa nå, så skal vi se frem mot neste kamp, og så skal vi kjøre på. Fint med noen dager I Bodø nå, etter å ha vært lenge på reise. Ja, jeg har vært litt dårlig også, så det blir godt å komme hjem I senga si og få hentet seg litt inn. Takk skal du ha.